andre prosjektet som jeg skal si litt om. Det første da er, den egentlig er tre prosjekter, jeg skal snakke om to av dem. Og det er det som jeg kaller for akuttprosjektet her, det er de fotløse tenåringene. Det vi vet i hele Norge er at en del tenåringer kjøres til sykehus etter at de er blitt bevisstløse på grunn av rus. Det skjer i hele Norge, og det har vært svært få som har tatt fatt i de barna og sett på hva er det med dem. Fordi det er noe med selve den somatiske sykehusprosedyret er. De kommer inn på en mottagelse om natten, så blir det stilt en diagnose. Hva er de forgiftet av? Som regel er det alkohol, men ikke alltid. Og så starter man en medisinsk behandling av rusen. Det går som regel bra, men ikke alltid. Og så barna kjøres så opp på en pediatrisk eller en barneavdeling, og så skrives de som regel ut før det kristne personellet, som jeg pleier å si, kommer. Før legene kommer om morgenen. Så det er ingen som ser disse barna. Det foregår i hele norsk somatikken. Det er ingen som ser de barna. Hadde det vært litt overleit å se på dem? Et av de forskningsprosjektene som jeg har laget, hvor jeg har møtt mest motstand, hvor folk sier at, helvete Jan Egil, kunne du ikke undersøke noen andre barn? Behøvde du å blande deg opp i dette? Så mye motstand mot å blande seg opp i det. Fordi skulle jeg undersøke dem, så måtte jeg jo snakke med dem. Ikke sant? Det vil si at de må ligge til dagen etter, altså bare noen timer. Det er snakk om noen timer. Og vi var da sånn at vi sa vi skal undersøke dem etter klokka 8, dagen etter at de er lagt inn. Det var ganske mange barn som var avgiftet om natten. Hva skulle vi spørre dem om? Hva var grunnen til at disse barna hadde drukket seg bevisstløse? For å bli tatt og transportert i sykebil til sykehuset, så skal du være ganske bortreist. Du skal ikke ha en navnelapp. Du skal ikke gå, du skal virke ganske syk. Så spørsmålet var, hva skal vi undersøke dem på, og hvorfor skulle en barnepsykiater undersøke dem? Og hva slags spørsmål skulle jeg stille dem? Ja, det ene spørsmålet som jeg synes var naturlig å stille er, hvordan ble det sånn? Hva var grunnen til at du drakk så mye, eller tok så mye stoff, at du ble bevisstløs? Var det et uheld, eller var det en planlagt aktivitet? I hvilken sammenheng tok du overdosen? Dette her er da 14, 15, 16-åringer, da. Ikke sant? Jenter og gutter. Og dette her er jo et utvalg av de aller mest forfyllede. Det andre spørsmålet var selvsagt, er dette en gruppe som vi skal gi spesiell hjelp i barne- og ungdomspsykiatrien? Er dette barn som har så mange risikofaktorer, enten at jeg tar dem rett inn på akuttavdelingen min, eller at jeg putter dem på ventelista med en gang? Ja. Det som var, kan tenke dere hvordan det er for en 14-åring når jeg sitter på sengekanten klokka 7:45 og sier hei. Da må jeg prøve å være hyggelig, ikke sant? Da må jeg stille fornuftige spørsmål, og jeg må prøve å få et bilde av livet til guttungen på en eller jenta på en halvtimes tid. For jeg må svare på de spørsmålene. Første ideen min var at kanskje har de drukket sånn som vi andre drakk. Jeg tilhører en tradisjon som gikk i studentersamfunnet her borte på lørdager og diskuterte politikk i Dovregubbens hall. Vi diskuterte politikk i norske studentersamfunn hver lørdag. Så fillene føyk. Etter det så var det dans og øl. Og jeg tenkte alltid at når vi skulle engasjere damer eller skulle prøve å sjekke opp damer fra motsatt politisk fløy, så kunne det av og til være ålreit å ta en øl for å dempe angsten.
Ikke sant? Sånn tenkte jeg at kanskje var det det som var årsakene til at disse barna, at de var i den paredannelsesbiten, og så drakk så mye. Men det stemte ikke. Når jeg intervjuer dem, så svarer de alle sammen at jeg har drukket så mye fordi jeg vil kjenne hvordan det er å være ordentlig full. Det er en del jeg vil prøve ut, og det er en del av denne rusopplæringen som jeg synes er ganske skummel, er at man forestiller seg det å være ordentlig full er å være nærmest bevisstløs, og noen blir det da. Du får de søteste svar. En av de siste barna jeg satt på nå like før jul, var en liten søting på 14 år med sånn piggsveis, og han hadde da blitt lagt inn med en promille på 4,5, som jo er hva jeg pleier å kalle for en journalistpropille. Det er bare journalister som legges inn med det. Men han hadde det, og han hadde da ikke overlevd hvis ikke barneavdelingen hadde stelt med. Og han ligger der, sprek, liten gutt, og jeg spør han, hva slags, du ser jo så sprek ut, driver du med idrett? Ja, altså, hva slags idrett driver du med? Ekstrem sport, da. Og det var jo akkurat det han gjorde, selvsagt. Så det er mange, det vi etter hvert lærte da, det er at vi skal ikke bare snakke med barna, vi må snakke med de bekymrede mødrene i dette fotlaus-prosjektet mitt. Så etter hvert så fikk vi barneavdelingen til å be mødrene, eller fedrene, så det var et litt uklart antall som kom. Det var fornuftige krisesamtaler. Jeg husker mine barn, jeg var livredd for at mine barn skulle drikke på den måten på bygda. Og det var de fleste av disse kvinnene og mennene som møtte til prat. Vi fikk kjempegod prat. Så jeg opplevde at dette er et fornuftig prosjekt, titt etter de mest utsatte barna. De er der, det er bare ingen som bryr seg om dem. Og det er vanskelig å etablere dette prosjektet på andre sykehus. Jeg vet, i Stavanger har de klart det. Jeg vet ikke om noe andre steder de har klart å lage det prosjektet der, og få barne- og ungdomspsykiaterne til å møte klokken 8 for å snakke med forfyllede barn. Men det er kjempefornuftig virksomhet. Og mange av disse barna hadde ingen problemer, men noen av dem trengte jo årelang oppfølging, som vi kunne starte da etter en sånn akutt rusbit. Altså, se etter barn med dårlig prognose, og de finner du i en sånn akutt situasjon. Ikke så lett å få til. Det som skjedde da, etter at vi hadde kjørt dette prosjektet, vi teipet samtalene, vi hadde all mulig forskningsønske om å gjøre dette veldig flott, det var at plutselig forsvant pasientene. Plutselig var det ingen ruspasienter, bare noen få igjen. Hva var det som hadde skjedd? Hadde barna i Nord-Trøndelag sluttet å ruse seg? Nei, selvsagt hadde de ikke det. Men AMK-sentralen var flyttet. De som bestemmer om pasientene skal hjem eller til sykehus, hadde et annet syn på hva et bevisstløst barn var. Min oppfatning er at vi har hatt masse som viser hvor dårlig noen av disse barna er. Dette er barn som bør behandles på sykehus. Det mener ikke alle. Det mener ikke alle. Og den nye AMK-sentralen vår, en helt annen del av fylket der hvor barna bodde stort sett, mente ikke det. Så nå holder jeg på med å prøve å endre deres verdenssyn. Men sånn er det i denne bransjen. Hva skal man gjøre med ruspasienter? Noen har sterke meninger om det. Dette er høyst interessante barn. De trenger en skikkelig medisinsk vurdering, og de trenger en psykiatrisk vurdering etterpå. Ja, det er akuttprosjektet. Hodeskader, mye vanskeligheter i veien.